Sirene Elise Dversnes Dales utstilling på Softgalleri har nesten i sin helhet stått alene i helt tomme lokaler. Jeg husker jeg var her på åpningen av utstillingen, da var det fullt av folk her. Nesten ikke mulig å se kunstverkene, og så har dørene blitt lukket, det har vært tomme gater, ingen besøkende, alt har vært stengt, og nå oppleves det nesten når jeg ser på kunstverkene som en slags naturtilstand for denne spesielle utstillingen, som på en måte tematisk synes å handle om noe av det samme. Første gang jeg besøkte Siren på atelieret, fortalte hun hvordan vevde tepper i gamle dager ble sunget gjennom generasjoner. Det var store og lange fortellinger som ble overlevert gjennom sang. Det synes jeg var veldig fascinerende, og det synes jeg på en måte hører noe ekko av i denne utstillingen også. Tepper og vev som sådan har jo også en nomadisk tradisjon. Det er på en måte reisende, og det er nesten rart å tenke på at disse reisende nå har ført hit til et punkt hvor de reisende ikke lenger finnes, men bare teppene står igjen alene. Det har blitt en poetisk tolkning, i hvert fall for mitt vedkommende, av utstillingen som den er i dag. Oppleves det som relevant for utstillingen at den har blitt stående i tomme lokaler? Er det på en måte noe fint ved det, eller har det bare vært trist at utstillingen har vært stengt hele perioden for besøkende? Når situasjonen ble som det ble, så har det egentlig vært greit. Jeg synes nærmest at det har vært litt sånn, ligget noe kanskje nesten vakkert over at den er blitt stående igjen sånn alene, forlatt i byrommet. Jeg var nok før korona opptatt av å skape noe som kanskje dro ned tempoet litt fra Kvadraturen, og det som er på utsida av galleriet. Og det er jo rart hvordan koronaen kanskje har dratt ned tempoet i hele samfunnet og i oss. Så jeg tenker at nå når galleriet åpner igjen, så er nok det tempoet og det som koronaen har gjort med oss, med oss som betraktere, når man opplever utstillingen igjen. Nå har jo folk sett utstillingen fra gata i flere uker. Hvis vi skal gå inn i gallerirommet, hvordan vil du beskrive verkene og utstillingen din med egne ord? Utstillingen består av et veggarbeid som er digitalvevd tekstil, og det er festet til et betongstykke på toppen. Og så er det 2 skulpturer som står fritt i rommet. Der har jeg også brukt pigment som er hentet fra byrommet. Og det er 8 fotografier som er tatt i forkant av utstillingen. Fortell hvordan du begynner å lage en utstilling. Hva er metoden? Hvordan starter selve arbeidet? Alt starter egentlig alltid med stedet jeg skal stille ut. Og da ganske stedet i vid forstand. Så det å henvende seg til byen ble viktig, og jeg begynte rett og slett å gå. Kalte det etter hvert for kvadraturvandringer, og jeg tok foto underveis av på en måte det som opptog meg. Mye arkitektur, forfall, hva som er spesielt med dette området av byen. Og så hadde jeg lyst til å ha med noen på den vandringen. Så derfor så henvendte jeg meg til deg og Victor Chakravarty. Og spurte om dere hadde lyst å bli med å motta det som jeg så i form av foto. Og kanskje også svare til tema som jeg ofte har vært opptatt av. Katalogen ble jo til underveis parallelt med utstillingen nesten. Kan du fortelle hvordan den ble skapt? Så det er tatt med flere foto i katalogen enn det der er i utstillingen. Og der er dokumentasjon av utstillingen, og også tekster fra deg og fra Victor, og en egen tekst skrevet av Line Ulekleiv. Da fikk jeg lyst til å lese litt fra katalogen. Line Ulekleivs tekst. Konstruksjoner og sidedrift heter essayet hennes. De vevde arbeidene speiler et langsomt og konsentrert arbeid som kontrasteres i utstillingens egen spontane scenografi. Dales omgang med digitalveven involverer rytmiske innslag, tramping på pedal, men også presisjon.
Veven samler ulike bilder og kilder, og sidestiller fram- og bakside. Det ikke-hierarkiske potensialet veven har, skaper en jevn vevflate som Dale kompliserer ved å bevisst legge inn feil i trådbindingene. Trådene krysser ikke hverandre, men avviker fra en samlet form. De henger i klaser og motarbeider sin antatte føyelighet innen en større struktur. Under forberedelse til utstillingen her så hadde jeg samtaler med Hans Petter Blad og med Viktor Chakravarty. Viktor sitter nå i Praha og kommer seg ikke hit til denne samtalen, men han har skrevet en tekst om foto som man skal lese nå. Fotografierne har Siren taget over en periode på 2 måneder. De har alle en fælles arkitektonisk og urban interesse og iværksætter en undersøgelse af de historiske lag i den norske identitet. Typisk viser billederne bygningerne i forandring. De er meget enkelt komponeret, omslutter koncentreret motivet. Teksten i dem er klar, tydelig, utvetydig, overfladisk. I dem er den historiske tekst delelig. Der fremhæves lag i motiverne, som associerer til, hvad disse geografier og territorier tidligere er blevet befolket af. Disse lag kan betragtes som folder. Billederne opererer med en tydelig og intelligent model. Den øverste, egalitære flade under den historiske folder, der udfoldes på en tredje, neutral flade, fotografiet. De komplekse lag af identiteten udfoldes i fotografierne. De viser bygningerne i forskellige faser. Ny facade, restitution, forfald, kollaps. Man ser ledninger føre ud i det fri, sokler, der ikke holder noget oppe, vinduesrammer uden ruder. Jeg synes det er en veldig flott titel. Drifter, som jeg sier på engelsk, fordi det er Silent Drift som er utstillingstitlen. Jeg fornemmer noen som driver rundt i byen. Det er nesten mørkt destruktiv. Det er liksom både dagdriver, men også en som er på jakt etter noe, søker noe, leter etter noe, men nesten noe litt sånn mørkt, for dette er jo en nattby og en dagby, akkurat denne delen av Oslo. Det er business og forretningsliv på dagen, men så er det en mye dystrere og mørkere by på natta. Så jeg synes den titlen fanger begge de sidene ved kvadraturen. Business og litt mer lyssky aktiviteter på kveldstid. En by som både bygges opp og ødelegges parallelt, sånn som vi ser i utstillingen. Sånn type motsetningsforhold som det der er jo noe jeg virkelig, altså det er kjempespennende, og det tenker jeg er noe av det jeg jobber med da. Motsetningsforhold i materialer, i type støy og stillhet. Så det å jobbe med det myke tekstilet opp mot det harde og tunge. Jeg er alltid ute etter å se på det motsatte da. Men jeg tror sånn som her i kvadraturen så er nok det mørke. Jeg blir nok tiltrukket til det da. At jeg driver opp mye fra det mørke. Drives fram av det kanskje. Drifter 2 henger rett bak oss her og eksemplifiserer det veldig tydelig, synes jeg, den kontrastfylte bydelens på en måte, historikk og nåtid. Det er nesten et veldig nakent verk. Det er jo for øvrig også kjøpt inn. Kan du si noe om akkurat det spesielle verket? Ja, det er faktisk første gang jeg har vist et digitalvevd arbeid sånn helt, altså at man kan se hele bildet. Og det føltes ganske sånn blottleggende å ta valget og vise det sånn som det er. Fordi i skulpturene så er det jo, jeg tror det er 6 eller 7 meter med vevd tekstil, men da får man bare deler av det, deler av historien. Så det å liksom skulle vise hele historien i det arbeidet der, det satt litt inne å gjøre det. Og jeg tror grunnen også kan være det at jeg ser på vev som er et byggemateriale. Altså jeg bruker det som et materiale i skulpturene, bygger opp skulpturene med det, og også som et redskap for å tenke fram det totale arbeidet, sånn at jeg på en måte allerede har fått en del fra veven innen jeg er ferdig med den. Og det å da
henge det arbeidet på veggen føltes blottleggende, ja. Katalogen består på tekstsiden av Lines fine etterord og min og Viktors korrespondanse med Siren. Viktor Chakravarty i Praha og leser fra sin katalogtekst nå. Kære Hans Peter, indimellem oplever jeg at Skandinavien skriver seg ut av det europæiske fællesskab. Europa kan forekomme meget langt væk fra den identitet skandinaverne praktiserer og udvider, forhandler om og dagligt definerer og udfordrer. Jeg har til med oplevet skandinaviske kollegaer sige, at de måtte installere deres eget Europa, hvad end det sandsynligvis en deterritorialisering af det europæiske. I deres hjem, de måtte insistere og opfinde Europa i det skandinaviske, i det private, fordi den europæiske identitet, forstået som subversiv, progressiv, inklusiv og i konstant tilblivelse, ifølge dem blev afskrevet af den skandinaviske identitet. Givetvis findes der forskellige definitioner af enhver identitet, om den tilknyttet en geografi, en nationalitet eller et kontinent. Drifter 2 bak oss jo vevet digitalt, men du jobber på andre måter med vev også, gjør du ikke? Ja, jeg jobber mye mer analogt på billedrammer, for eksempel. Billedvev. Og det prosesser som pågår over lengre tid. De har jeg i at det å jobbe litt på her og der. Og et sånt sted jeg kan gå til når jeg kanskje trenger å tenke over ting. Mens digitalveven jo mye kjappere, hurtigere redskap. Vi har ikke snakket om skulpturene ennå. Kan du fortelle litt om arbeidet med dem? Skulptur og rom jo det jeg virkelig liker å jobbe med. Og jeg tror kanskje at jeg mer en skulptør enn vever. I veven så prøver jeg jo å sprenge meg ut av flaten og lage rom. Så jeg tenker nok veldig som en skulptør. Og det å kunne altså at man må bruke kroppen for å oppleve en skulptur framfor en flate da. Det interesserer meg. Det vil jeg jobbe med. Nå nærmer jo denne utstillingen seg slutten. Hva skal du gjøre nå? Nå har det vært mye individuell praksis, men nå skal jeg over til en god del større jobber med svartjord. Og så har jeg planer om å ta litt kurs. Jeg vil gjerne lære meg å sveise, for eksempel. For å dratt inn litt nye materialer. Ok, Siren, da vi ferdig. Tusen takk. Tusen takk til Viktor i Praha, og tusen hjertelig takk til Soft, som har tatt oss imot og vist kunsten din. Så snakkes vi ved neste korsvei. Tusen takk, Hans Petter.